Tube, ditt ultimate stoppested for alt som har med norsk grammatikk og språklæringstips innsikter. I dagens presentasjon skal vi utforske en viktig del av norsk grammatikk, genitiv. Subscribe, lik og share vår kanal for å få med deg mer spennende innhold om norsk grammatikk. Norsk grammatikk, genitiv. I dag skal vi utforske bruken av genitiv. Jeg vil presentere flere eksempler og oppgaver for dere. Sammen skal vi dykke dypere inn i hvordan dette adjektivet brukes til å beskrive forskjellige egenskaper ved substantivet. Genitiv er en grammatisk kasus som ofte brukes til å vise tilhørighet eller forholdet mellom to substantiver i et språk. Det er vanligvis dannet ved å legge til s-endelse på slutten av et substantiv. Substantivet etter genitiven er alltid i ubestemt form. På norsk følger genitiv vanligvis en fast mønster med endelser, men det er noen unntak, spesielt når det gjelder navn på steder, organisasjoner og personer. Et av disse unntakene er når substantivet slutter på s, x eller z. I slike tilfeller legger man til apostrof og s for å danne genitivformen. Eksempel, genitiv, guttenes ball er blå, ballen tilhører guttene, og den er blå i fargen. Eksempel, genitiv, bilens motor er ødelagt, motoren tilhører bilen, og den er ødelagt. Eksempel, genitiv, jentas hund heter Max, hunden tilhører jenta, og den heter Max. Eksempel, genitiv, byens park er vakker om våren, parken tilhører byen, og den er vakker om våren. Eksempel, genitiv, skolens bøker er godt organisert, bøkene tilhører skolen, og de er godt organisert.
Eksempel, genitiv, barnas leker er spredt over hele rommet, lekene tilhører barna, og de er spredt over hele rommet. Eksempel, genitiv, landets flagg vaier i vinden, flagget tilhører landet, og det vaier i vinden. Eksempel, genitiv. Kongens slott er imponerende. Slottet tilhører kongen, og det er imponerende. Finn genitiv i følgende setning. 1. Arbeidernes rettigheter er viktige å beskytte. 1. Genitiv er arbeidernes. Identifiser genitiv i denne setningen. 2. Kokkens oppskrift er en familiehemmelighet. Fasit 2. Genitiv er kokkens. Finn genitiv i denne setningen. 3. Lærerens undervisning er inspirerende. Fasit 3. Genitiv er lærerens. Jeg vil gjerne gi dere hjemmelekse. Finn genitiv i denne setningen. 1. Peters bok er på bordet.
Identifiser genitiv i denne setningen. 2. Maries sykkel ble stjålet. Hvilket ord er genitiv her? 3. Hennes leilighet er veldig romslig. Finn genitiv i denne setningen. 4. Ahmeds bil ble reparert på verkstedet. Finn genitiv i denne setningen. 5. Helens bror vant prisen. Finn genitiv i denne setningen. 6. Mathias, favorittfag er matematikk. Hvilket ord er genitiv her? 7. Linas foreldre kjøpte en ny bil. Hvilket ord er genitiv her? 8. Henriks sykkel er ødelagt. Hvilket ord er genitiv her? Og 9. Amiras lærer ga henne en god karakter. Finn genitiv i denne setningen. 10. Hennes bok ligger på skrivebordet.
Hvilket ord er genitiv her? 11. Noahs favorittfilm vant en Oscar. Finn genitiv i denne setningen. 12. Victorias bokklubb møtes hver måned. Identifiser genitiv i denne setningen. 13. Olivers lærer ga ham en spesiell oppgave. Finn genitiv i denne setningen. 14. Sandras søster studerer medisin ved universitetet. Finn genitiv i denne setningen. 15. Elaines bestevenn er på ferie i Spania. Finn genitiv i denne setningen. 16. Ingrids søster er en dyktig kunstner. Finn genitiv i denne setningen. 17. Munas drøm er å reise verden rundt. Finn genitiv i denne setningen. 18. Karins bror er en dyktig fotballspiller. Tusen takk for at du var med oss i dagens undervisning på Etube-kanalen. Jeg håper virkelig at du fant det nyttig og interessant. Vennligst ikke glem å abonnere, subscribe på kanalen, gi oss en tommel opp, like og del, share gjerne videoen med vennene dine. Vi ses igjen neste gang, og inntil da, ha en fantastisk uke. Dere er de beste!